Jeg husker gleden da vi fikk utdelt nye skrivebøker på barneskolen. Og læreren ga oss beskjed om å tegne en marg til venstre på hver side. Først forsto jeg ikke hvorfor vi skulle ødelegge så fine, blanke, ubrukte sider med en marg. Jeg ville heller bruke hele arket og skrive og tegne helt ut i kantene. Men da jeg leverte inn boka etter en gloseprøve, forsto jeg det. Margen var jo til for at læreren kunne skrive små kommentarer, rettelser og oppmuntringer der. De fleste mirakler som Jesus utførte var ikke planlagte. De var avbrytelser mens han egentlig gjorde noe annet. En gang Jesus lå og sov i en båt, ble han vekket av disiplene sine fordi de var redde for bølgene. En gang var han på middagsbesøk hos en høytstående fariseer, og da klarte en prostituert kvinne å komme seg forbi vaktene og helt inn til der Jesus var, for å salve føttene hans. Og en annen gang kom det en mann til Jesus midt på natten for å spørre hvordan han kunne få evig liv. Alle disse avbrytelsene var ikke hindringer i Jesu tjeneste, nei, de var selve tjenesten. For Jesus han levde med en marg i livet. Mye i livet kan ikke planlegges, særlig ikke umiddelbare og uforutsette behov hos mennesker rundt oss. Det er lett å fylle sidene med så mye at vi ikke har tid til avbrytelsene, men kanskje det er nettopp alle avbrytelsene som er selve livet.